Selv om det flere som deler opplevelsene, og at de dermed kan stryke innbilning eller fantasi fra lista over mulige årsaker, det fortsatt like ubehagelig når noe nytt uforklarlig skjer. Selv om hendelsen mer sprø enn skummel. Som den gangen Tom Eivind badet datteren sin. Jeg sitter på knæra og lent over badekaret og bader hun. Så kjenner jeg noe som treffer beinet mitt. Så snur jeg meg, så ser jeg en sånn ball til tørkedommeren. Og da tenker du at Caroline kastet den? Det var det første jeg tenkte, at hun har vært og kastet ball. Men det gjorde ikke du? Nei, for det var det første han sa. Så ser jeg og gjorde hva da, og da kom jeg gående og bare, nei, kastet du en ball på meg? Så jeg, nei, jeg har jo stått og ryddet på kjøkkenet. Den kunne ikke ha ramlet ned av noen hyller her, eller? Her var det ingen baller. De var på skolen med alle sammen, og det døra der. Og der var det jo ingen, ikke sant? Der var det ingen. Nei. Døra var igjen, eller? Den døra var igjen. Katta kan vi heller ikke skylle på, kanskje? Nei. Katten har vi ikke hatt så lenge, så det ikke den heller. Og det treffer deg sånn at liksom retningen er herfra, ikke sant? Ja. Akkurat som noen skulle stått og kaste den på meg. Hardt, eller? Nei, sånn merkbart i beinet, liksom. Og snart blir det flere uforklarlige baller i lufta for familien i Enebakk. Eller rettere sagt, baller på gulvet. Jeg kommer ut fra badet og går inn i stua. Og så kommer det en ball trillende mot meg på gulvet. Den stopper opp og triller tilbake igjen. Jeg tenker liksom at dette katten, men katten ligger ikke i nærheten av den ballen i det hele tatt. Så går jeg og setter meg i sofaen. Tom Eivind sitter ved siden av meg. Hva er det som skjer? Plutselig så får jeg en slags mørk skygge som kommer imot meg. Det treffer meg brystet. Jeg reagerer egentlig ikke så mye på det. Men jeg reagerer på at det et eller annet som flyr da, så som aske, opp mot veggen. Du ser, Tom Eivind, noe som farer fra Caroline, altså noe som forsvinner fra henne? Ja, noe som kommer da ut fra henne på en måte, og liksom, ser som askeflak, liksom, som bare forsvant rett opp mot lampa og bare borte. Og da hadde du kjent at det var noe som traff deg? Mm. Jeg får jo ikke sett hva det men det noe svart, ikke veldig stort. Som kommer herfra, jeg står omtrent. Mm. Og rett imot meg. Og rett i forkant så triller altså en ball fram mot bak på gulvet. Ja, den begynte jo borte ved spisebordet. Ved enden av spisebordet her. Jaha. Og så triller den vel hit. Stopper opp, og så triller den tilbake igjen. Da tenkte jeg gulvet skjevt eller et eller annet, ikke sant? Man tenker ja. Sånn, men den har ingen grunn for at den skulle trille tilbake igjen i det hele tatt. Det var ikke noe gjennomtrekk her? Nei, ingenting. Nå må vi se da, om du har rett gulv. Ja. Der ligger den fint. Ja, den gjør jo det. Og det rare er jo at etter den hendelsen så forsvant jo ballen. Og da leita vi etter den. Men den lå oppi. Jeg har sånn til å ha drikkeflasker og sånt på barnevogna. Og oppi der med glidelåsen igjen lå den. I garasjen. I garasjen, da? Ja. Var garasjedøra låst eller lukket? Ja, den er jo av og til lukka. Du verden. Det er en sjelden ball. Ja, den er unik, den her. Det er godt å være på den. Det må jeg gjøre.